Ja, nå står vi her igjen, folkens. Så trist som det en gang måtte være. Og vi i Grønn Ungdom, vi står selvfølgelig i lag med dere. Ikke bare her i Oslo, men i hele landet der vi står samlet i denne saken. Og hvorfor må vi stå her igjen i år? Jo, politikerne bak her, de har prøvd å fikse problemet i pelsdyrnæringen. Men det de ikke har skjønt er at problemet i pelsdyrnæringen, det kan ikke fikses, det må avvekles. Ja, for det er ikke sånn at det er lovbruddene, unntakene, noen få ting og noen få aktører i denne næringen som er problemet. Det er selve grunnlaget for næringen. Det at vi stenger rovdyr inn i bittesmå celler til å ha livstid. Og hvorfor gjør vi det? Jo, kun for å stjæle pelsen deres og lage et totalt unødvendig pelsprodukt. Det er forkastelig. Og det som er så rart i denne saken her, er at det er så lett å kjenne at det er feil. Det er så lett å skjønne at vi aldri ville ha stengt en hund inn i et bur, et lite nettingbur, hele sitt liv. På samme måte er det så lett å skjønne at rovdyr som rev og mink, de fortjener å spreng, leik, hopp, snus, jakt, ut i det fri. Det er det dyrene fortjener. Og ikke bare så er det lett å kjenne det, men det er bare å lytte alle eksperter, alle faglige råd. Vi må slutte med det her, og nå kan vi ikke lenger godkjenne politikere som lar det her fortsette. Som ikke tar dyrs egenverdi på alvor, og som ikke tør å stå opp for de svakeste i samfunnet, nemlig de stemmeløse dyrene våre. Og nå er det rett og slett skammelig, synes jeg, at Norges regjering kutter all støtte til dyrevelferdsorganisasjoner, samtidig som man gir millioner til pelsdyroppdrett. Og det er trist og sørgelig at vi her i 2017 fortsetter med denne praksisen. Men vi i Grønn Ungdom, vi skal fortsette å marsjere i gatene i lag med dere. Og vi skal ta kampen på Stortinget. Vi gir oss aldri før burene er tomme.